Nei. Siden ikke du har noen kameramann, så får jeg filme selv da. Kom da, skal dere være med å vekke han der alltid, klassisk? Yeah, yeah, yeah. Hva ligger han her og sover? Setter vi den fint på nattbordet hans? Hei! For å stå opp! Det var jo vaken, da. Jeg ser her, ja. God morgen. God morgen. Deilig å stå opp når du har sånne muligheter. Nattbordet funker bra, det. Ta meg litt frokost. Kjøkkenbord. Pumpe bort til stua. Stuebord.